denne adventstiden har vi blitt kjent med Jarna, Jibunai, Moon og Bornali. Vi har sett hvordan de lever, blitt med på de daglige pliktene og på lek og moro. Vi har også sett hvor viktig det er for de å gå på skole. Vi har lært at en utdanning kan gi de en jobb og et bedre liv. Nå skal vi se litt nærmere på hva Hei Verden gjør i Bangladesh, og hva pengene dere har samlet inn går til. Dere er nemlig med på å støtte veldig mye bra arbeid. I området hvor Jarna og Jibunai bor, er dere med på å støtte arbeidet med leksehjelpgruppene. Dere er også med på å skaffe lærebøker til barna med et annet morsmål enn bengali. I disse lærebøkene får de lese både bengali og sitt eget språk. Og det er kjempeviktig for at de skal få lære på skolen. Hos Moon er dere med på å bygge båtskoler. Stadig flere barn får nå gå på skolen hele året, også i flomtiden. De har flinke lærere og lærer mye nytt hver dag. Båtskolene blir også brukt til mange andre viktige ting, som møteplass og helsesenter. Deres innsats i desember er også med på å oppfylle andre drømmer, nemlig drømmene til ungdommen Abhoy. Hei, jeg heter Abhoy og er 15 år. Da jeg var yngre, ble jeg nødt til å jobbe for å hjelpe familien med å tjene nok penger til mat og husleie. Gjennom omvendt adventskalender er dere med på å støtte et program som heter Bridge School, broskole på norsk. Dette er for elever som har sluttet på skolen, men ønsker å komme tilbake for å fullføre skoleløpet. Jeg solgte puffa ris på gaten i 2 år. Jeg likte det ikke. Jeg ble mobba av andre på min egen alder. Etter de 2 årene hørte jeg og familien min om noe som heter Bridge School. Det er et helt gratis program som gir barn og unge som meg sjansen til å begynne på skolen på ny. På Bridge School er man med i en egen gruppe hvor man jobber for å ta igjen det man gikk glipp av etter at man sluttet på skolen. Jeg begynte med 4. klassestoffet, og nå har jeg kommet opp til 7. klassestoffet. Læreren i gruppa mi er helt fantastisk. Jeg er veldig stolt, for jeg får de beste karakterene av alle i gruppa. Når vi har tatt igjen alt lærestoffet til de som er på vår alder, så skal vi begynne i den vanlige skolen igjen, og det gleder jeg meg veldig til. Jeg drømmer om å bli lege. Pengene dere samler inn går også til jenter i Sjonglapp-programmet. Jeg er takknemlig for at jeg og mine venninner får være med i et program hvor vi lærer om kvinner og barns rettigheter. Det har forandret veldig mye i mitt liv. Jeg har mye ny kunnskap om alt ifra sparing av penger til dyrking av mat. Alt dette her er dere med på å støtte gjennom deres bidrag i omvendt adventskalender. Deres innsats her i Norge bidrar til at flere barn, som Jarna, Jibunai, Moon, Bornali og Abhoy kan få gå på skole og få drømmene sine i oppfyllelse.
I dag skal vi kun fram til ett ord, og det har 9 bokstaver. Spørsmålet er: hva er dere med på å bygge i landsbyen til Moon? Dere er med på å bygge flere 9 bokstaver.